Nå føles det ikke lenge siden. Good morning. Nei, det gjør ikke det. Nå føles det som jeg satt her I går og chatta med. Ja, denne uka har gått veldig fort. Det sinnssykt. Det egentlig så rart, for jeg har egentlig ikke hatt noe sånn voldsomt masse å gjøre egentlig. Men... Nei, min uke har faktisk vært veldig innholdsrik. Det har skjedd masse. Jeg har nå sånn en koronakrisegreia begynte, og jeg ble permittert, så selvfølgelig så begynner jeg å se på å finne etter nye jobber. Ja. Og søkte noen og en veldig interessant som jeg var på intervju på de der har nå blitt kalt inn på andre gangs intervju. Oi, det jo bra da. Mm. Og så har jeg også da snakket med min nåværende sjef og han støtter meg fullt ut og ja. Stiller som god referanse. Så bra. Så jeg dritspent når jeg skal dit tirsdag neste uke. Ja, men hva slags jobb det? Det det som tekniker på adgångssystemer. Typ allt från låser kodelåser till mobilstyrda låser till skivedörrar. Det var en bra deal på sån lås på dörrar hemma. Ja, ja, inte sant? Det är bara att säga ifrån. Visst jag får jobben då. Jag har inte fått den men ja. Men I huvudet mitt så har jag fått den. Så ja. Men da, det känns du riktigt och då känns det säkert grejt att de liksom liker deg og liksom, du har en fil på det. Ja, ja, jeg fikk, eller så man får jo liksom god eller dårlig følelse når man der på første gangen da, og jeg fikk veldig, veldig god følelse da. Ja. Så jeg ble ikke kjempeoverrasket når de ringte og ville treffe meg igjen. Ja, det bra. Så, men jeg dritspent nå. Så. Ja. Men det I Drammen også, eller? Nei, det faktisk Oslo. Ja. Vi kommer jo til å flytte inn nærmere mot Oslo nå, det framfor alt at min kjære fru... Ja. Det sånn det blir. Ja, det de som bestemmer ja, til syvende og sist. Vi mannfolk, vi har så fint lite å si til om. Du ser, nå har jeg jo fått inn en mer kvinnelig part I min egen leilighet, liksom. Litt nærmere. Og jeg ser jo nå det jo plutselig blomster og ordnet på verandaen, og her om dagen så beiser jeg verandaen, som skulle vært gjort for 2 år siden, ikke sant? Så det sånn der, hva skjer? Det bare skjer. Men det som overrasker meg, det at du faktisk la merke til blomsterne. Ja, det ikke alltid vi ser sånt. Nei, jeg fikk litt grann PC var I går, for det var sånn, ja, så du det nye pyntegjenstandet jeg hadde satt på bad, eller? Ja. Du aner ikke hva ja, var det da? Nei, jeg vet ikke. Så måtte du inn og kikke jeg igjen. Det akkurat samme hjemme. Hun sier et eller annet som hun har gjort, og så bare, åja, det har ikke jeg fått med meg. Mannfolk. Ja, det vi... Det ikke noe annet å si. Vi ser det vi vil se, og vi hører det vi vil høre. Jeg tror det litt sånn, så ja. Ja, herregud. Ja. Nei, men det jo spennende da, at du på vei inn I New York. Ja, veldig spennende. Ja. Så, for det jeg liker å skru og mekke med ting, og det en utfordrende jobb, og en, ja, en drømmejobb for meg, rett og slett. Ja, så bra. Det jo helt gull. Så vi får krye, så kanskje neste uke at jeg vet ja. Mer da. Ja, men det spennende. Så bra. Sen kan jeg også nevne noe jeg sliter med de siste dagene. Det var da forrige episode når jeg skulle laste opp sliter med forrige episode? Ja, fy faen. Og få den lastet opp til ja. For det ikke bare å laste opp til Spotify. Du må innom en host der du laster opp den, og så skal det distribueres videre. Og den distribueringen funket ikke. Nei. Men nå I dag tidlig så fikk jeg orden på det. Nå ligger det online. Så nå ligger det online som det skal. Ja, men det bra. Da. For Spotify der de fleste er. Ja, fleste det blir jo det. Det blir jo, altså denne videopodden blir jo litt sånn ekstra, for det jo ikke alle som har tid til å sitte og se på disse to mugshotsa her hele tiden. Nei. Men å høre, det jo noe annet. Det kan man jo liksom gjøre når man ute og trener eller kjører bil. Går tur eller whatever liksom. Ja. Så det vil jeg nok tro at det flest som ser der, eller hører der. Mm, helt klart. Så det jo bra. Men det var en artig sak med Henrik sist, så det synes jeg folk burde høre på. Absolutt, absolutt. Så, og som vi lærte oss av det, følg drømmene dine. Følg drømmene dine, og det med også å sette litt pris på hva vi faktisk har her oppe på Bjerget.
i forhold til det at man får erfaringer når man lever ute med helt andre systemer og sånn. Det snakket også Henrik litt om, så det ordentlig. Ja, helt klart. Ja. Nei, her har ikke, skjedd noe sånn voldsomme store greier egentlig denne uka. Så nå pratet vi veldig mye med Glasbu og bikers. Ja, vi fikk en full innføring i bikerlivet og hvordan man blir medlem av det. Jeg forsøkte i hvert fall, selv om det var litt ad hoc, så var, tror jeg det var basicen var riktig. Så. Alle motorsykkelklubber har blitt nedringt av folk nå. Ja, ikke sant? Jeg vil bli medlem. Ja. Så, nei, men det var jo det jeg sa. Du kan ikke bare ringe og si du blir medlem. Nei. Det er litt større prosess, men ja, jeg er litt opptatt av å egentlig prøve å få til litt rekruttering, da, fordi at det er ganske høy gjennomsnittsalder på MC-miljøet. Du er blant de yngre. Jeg er blant de yngre, så... Og det sier litt. Det sier litt. Så nei da, det er mange, mange yngre også, altså. Vi har noen pøbel-MC på Lillestrøm her vel, der er det stort sett bare gutter i slutten av 20-årene og 30-årene, midten av 30-årene. Så vi har eller, klubber som er liksom yngre også, men hoveddelen ligger på de litt eldre og mer voksne. Men det er som jeg nevnte også, det er nok systemet rundt dette og kostnader og sånt som gjør at det er mange som dropper av, for det blir for dyrt, rett og slett. Ja. Så i dag må jeg kjøre til Gardermoen, selv om det regner litt. For? Nei, det her det er en litt sånn, det er en kar i det MC-miljøet som har dødd da. Og han har vært en figur som har vært med på alt og vært med i alle år, liksom. Og da blir det sånn at selv om jeg har ikke noen personlig bekjennskap til denne karen, men det skal gå en sånn begravelseskortesje som egentlig så er urna hans flydd fra Trondheim, så kommer den, for han har vært med i klubb i Trondheim, og så blir den flydd til Oslo. Og så skal liksom MC-miljøet her nede på Østlandet følge den urna ned til Nesodden og Hydra MC på Nesodden. Så, og da blir det litt sånn at da stiller man opp, selv om det regner. Mm. Så ja, nå var det faktisk mye bedre i dag. Så det blir masse folk da? Det kan bli veldig masse. Jeg tror i Trondheim så tror jeg det var over 300 sykler som kjørte i følge. Så, det er litt mektig å... Det er det. For da kjører de i kortesje også hele veien ned. Da kjører man i kortesje, og det er sånn det fungerer. Det er jo liksom sånn at... Du kan jo tenke deg hvis det kommer 150-300 motorsykler i rekkerad, det vil jo ha en innvirkning på den andre trafikken. Mm. Og en annen ting er jo at når man kommer til for eksempel en rundkjøring eller et lyskryss, så stopper man jo den andre trafikken, for man... Og spesielt et begravelsesfølge, så skal man jo ikke bryte opp, uansett om det er biler eller motorsykler. Så da stopper man trafikken sånn at kortesja kommer frem, og så sånn fungerer det da. Så jeg synes det er veldig spennende og morsomt å kjøre så mange. Vi gjør det stadigvæk, heldigvis ikke bare begravelser, men stadigvæk så samler det seg en sånn, ja, fra 20 til 100 motorsykler, yes. Så kjører man i følge. Det er litt kult. Ja, det er noe av det jeg synes er kjempefølgelig. Ja, det skjønner jeg. Så man føler seg liksom litt sånn, liksom. Det er badass. Ja, det er litt moro, fordi at du making a statement på en måte. Ja, folk legger merke til det. Ja, gjør det, og den lyden, du kan tenke deg at... Ja, bare 10 Harley Davidson som vi raller igjennom en by, liksom, da kan du jo tenke deg noen hundre. Det er en lydopplevelse ut av Mille, altså. Mm. Så det er spennende. En ting jeg glemte å spørre sist, det er da når dere er på klubben. Mm. Hva gjør dere der da? Nei, det er... Strikker og hekler og... Ja, det er sånn. Nei, altså vi i Hortnemse er jo, de kaller det liksom en sånn kaffeklubb, liksom. For, altså det blir jo en... Det er en guttegjeng som samles, ja vi samles jo en gang i uka. Det er jo forskjeller på klubbkveld og åpen kveld da. Altså stort sett så har vi åpen kveld hver mandag, da kan liksom alle komme og besøke og skravle og henge liksom. Og så har man jo lukka møter også liksom, som har med klubbting å gjøre da. Men det kan jo være treffeplanlegging. Og man har sånn president og... Ja, det er president og vicepresident og hele pakka der. Men stort sett så er det jo, vi har mye dugnad, vi har et kjempefint klubbhus oppe på Nykirke her, og der er det jo, går det på dugnader for å pusse opp og male og holde det i orden. Vi har
gedigen, kjempeflott verste som er pusset opp og ordnet og styret. Og det kan hvem som helst å bruke. Nei, det er jo for medlemmene. Oss. Ja, ja, det mener jeg. Så du kan jo si, det er jo en av de tingene som er sånn veldig sånn, ja, en av mine opplevelser når jeg kjøpte den, ikke den svære hvite svana som står bak her, men den forrige svarte, så var det jo litt sånn småtteri, det lagt litt olje og litt sånn, for den hadde stått noen år. Og det var liksom, jeg kan ikke skru, jeg er ikke mekaniker sånn som deg. Så jeg ble litt sånn, ja, men hva gjør jeg da? Og det var liksom sånn, nei, det var bare, woff, så var det fem mannfolk som stod og skrudde fra hverandre og ordnet. Men jeg skulle være med da, jeg er jo med, men ja, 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 jeg lærer litt. Mm. Og skrudda topper og bytta pakninger. Og, null stress. Og den ene meldte meg, så du, jeg skal ned på CBP i Porsgrunnen, liksom. Skal du ha, du tre, skal jeg kjøpe de delene for deg? Mm. Det, altså, den greia der, den er så enormt bra. Ja, ja, det skjønner jeg. Du får en ekstrem hjelp, liksom. Og jeg stiller jo opp med mine ting, ikke sant? Mm. Jeg, som sagt, jeg er ikke noen mekaniker eller snekker, men jeg kan jo lage de visuelle tingene, og lage jo alle mulige da, invitasjoner og sånn til det vi gjør og sånn. Mm. Så klubbkvelder, det er alt fra å skru på motorsykkel til å sitte og drikke kaffe og skravle drit, liksom. Det, ja, det blir som en sånn der helt vanlig guttegreie. Men man har jo en MC-greie i bånden da, som er en interesse, ikke sant? Så det er jo bare det. Det er ikke noe mer spennende enn det. Nei, nei. Vi sløyer ikke sånne nei, ok. Så. Ja, ja. Neida, så det. Så i dag skal jeg kjøre litt motorsykkel et stykke, så. Jeg håper ikke det blir noe. Det har vært litt sånn småregn i luften. Ja, det og det er jo meldt litt sånn regn i dag, så ja. Jeg var faktisk kjøpt meg en hel regndress i forrige års. Ja. Så da har jeg det liggende. Ja, men det er greit uansett om du skal gå på Norges ferie. Ja da, ja da, ja da. For det kommer til å regne en eller annen det dag. Det er noe man kan bare være 100% sikker på, at ferierer du i Norge, så kommer du på regn. Ja, helt klart. Sånn er det bare. Så. Men dagens episode, Andreas, det er vel egentlig du som har ordnet kontakten? Ja, i dag skal vi snakke trening. Ja. Og vi har med Yuma Iraki. Ja. Som for de fleste ikke er helt ukjent. Nei da. Han er ikke ukjent, men jeg kjenner han ikke til motsetning av de, tror vi alle de vi har snakket om til nå, har vel kjent ganske godt. Men Yuma kjenner ikke jeg. Jeg har jo vært bort inn, men jeg kjenner han ikke. Men han er en dyktig kar. Ja, han vet hva han snakker om, så skal jeg få litt gode inputs der på hvordan man kan og kanskje bør legge opp treningen. Ja, for nå åpner jo mest sannsynlig alle gymma ganske kjapt, og da er det jo veldig mange som kommer til å hive seg over. Ja, for det man har lyst til, det er jo kline til å kjøre på, ikke sant? Men da, hvis du ikke har fått trent ordentlig, eller bare drevet med hjemmetrening de siste 2-3 månedene, så kroppen er jo nesten på et nybegynnende stadie. Det er ganske dumt å gå inn og dra 200 kilo i mark på første settet, liksom. Ja, ikke sant? Det er det. Believe me, I have tried. Ja. Og liksom, det er så lite som trengs for å få framgang da, når du har vært uten trening, eller minimalt med trening under så lang period. Så da får vi høre litt med ekspertisen. Yes. Spennende. Da plinger vi på. Det gjør vi. Ja. Det var den. Da er vi i gang. Da er vi i gang. Velkommen, Yuma. Og takk for at du blir med. Takk for det. Hvordan har siste måneden vært for deg, som driver som personlig trener? Og nei, det har vært ikke helt optimalt, for å si det sånn, men jeg har jo klart meg. Greit egentlig. Kanskje litt heldig fordi jeg driver at jeg er ansatt i mitt eget firma, så jeg har jo hatt mulighet til å permittere meg, jobbet 50%, vært 50% permittert, men ikke noe PT, ikke noe kostveiledning. Jeg har jo lab også på Avanza på Skedsmokorset hvor jeg jobber, hvor jeg gjør en del tester, så det har primært gått i online coaching de siste månedene, og så har det vært litt andre oppdrag med samarbeidspartnere som jeg har, som har fått det til å gå rundt da. Så, men vi får se hvordan ting blir nå til. Man vet jo på en måte ikke hvordan ting kommer til å bli nå. Man kan jo kanskje få en ny sånn januar versjon 2 når gymmene åpner igjen nå, og at det går veldig bra for treningsbransjen. Eller så kan det være
stille nå juni, juli, og så kanskje det begynner å bevege seg litt igjen i august da. Det er umulig å si. Jeg håper jo på det første, men vi får se hvordan ting blir. Mm. Kan det hende bare er vi treningsgærningene som hiver oss over gymmet når det åpner? Det vet vi da. Vet du ikke? Nei. Nei, det er, men jeg ser, folk er jo ivrige, så jeg regner jo med at det blir litt annerledes sommer enn det det har vært tidligere da, fordi juni, juli er jo lavsesong for PT-bransjen, og, men nå vil jo flere folk være hjemme i sommer, så det kan jo hende at det blir litt annerledes da. Mm. Ja, helt klart. Mm. Du selv, har du fått trent noen ting i perioden nå? Jeg har fått trent, men det er jo ikke den mest optimale treningen. Jeg var ganske dårlig de første måneden var det ganske dårlig, men det var mer på grunn av veldig lite fleksibilitet. Alenepappa har to unger, en på 1,5 og en på 7 år, så det var umulig å få noe som helst gjort. Da det ble litt sånn strikktrening og sånn, men jeg bor ikke så veldig langt unna. Jeg bor på Rælingen, og på Lørenskog så har de en veldig bra treningspark ute. Den var jo stengt også i starten, men der kan du kjøre knebøy, markløft, benkpress, skulderpress, alt mulig da. Så jeg har trent der 3 dager i uka, men det er ikke det samme som å gå inn på et gym. Altså, du klarer liksom ikke å motivere deg på samme måte, føler jeg. Det er litt det der med å være på et gym og være litt sosial, og du klarer å pushe deg hardere på gymmet da, enn å drive og løfte sånne trestokker som står ute. Så, men noe har det blitt da, men jeg merker jo på kroppen at ting er ikke optimalt. En forlenget off-season. Ja, ikke sant. Ja, det blir jo noe av det vi liksom har tenkt å høre litt med deg om også nå, er jo rett og slett den oppstarten. Fordi at nå har vi jo hatt 3 måneder pause på en måte. Folk som ikke er... Veldig mange har hatt det. Ja, veldig mange har hatt det. Ikke alle da, men veldig mange har hatt det. Og det å starte igjen, det kan jo være utfordrende. Vi har vel alle visse erfaringer med å ha hatt en, kanskje ikke så lang pause, men en lengre pause fra gym og så hive seg på. Jeg glemmer ikke den ene gangen jeg hadde en off-greie en stund, og så var det rett på gymmet og kjøre markløftkonkurranse med gutta liksom. Jeg klarte jo ikke å gå, jeg klarte ikke å sitte på en stol faktisk, når det hadde gått noen dager. Jeg var helt ødelagt. Og det er jo ting som er viktig å ha litt i bakhodet nå når man er superhorny på å begynne å trene igjen og er helt gal på å løfte tunge ting. For det er jo det som fort blir resultatet, at du kan faktisk skade deg. Og det er jo det verste, men det å bli så støl at du ikke klarer å trene igjen på 14 dager, det er jo ikke akkurat å anbefale. Så det er jo litt interessant å høre fra en kar som liksom har såpass mye erfaring som deg også. Hvordan starte? Hvordan komme i gang? Og på en sunn og grei måte? Ja, altså ikke minst det da at kroppen er jo mer eller mindre på et nybegynnestadie nå, når det har vært minimalt med trening. Og da er det jo så lite som faktisk trengs. Man har jo lyst til å bare kline til og fortsette det man var, men hvor lite trening er egentlig effektivt til å starte med, og at du faktisk kan få framgang, eller hvor mye trengs egentlig? Nå kommer det veldig an på hvilket nivå du ligger på, da, fordi klart en mer avansert person vil jo trenge. Det er jo det som ofte skjer når du har også avbrekk fra trening, at jo mer avansert du er, jo større risiko er det for at du taper ganske mye også, rett og slett, for det må opprettholde et ganske stort stimuli for å vedlikeholde den muskulaturen du har bygd da. Mange går jo og tenker at når de har treningsavbrekk, at de taper veldig mye muskulatur, men det er fryktelig lite som skal til for å vedlikeholde. Selv ved fullstendig inaktivitet så tar det fort 2-3 uker før du faktisk begynner å miste muskler. Det du mister i starten, det er jo glykogen, altså karbohydrater som er lagret i muskulaturen, og væske. Og det gjør jo at du mister det der trykket som du har i muskleren, og så får du en sånn følelse at her er det liksom ikke det samme som var før da. Men muskelvev tar litt mer tid å tape. Det er
greit for folk å vite, fordi jeg har veldig mange som freaker helt ut hvis de ikke har trent på 5-7 dager og tror at de har mistet mye muskulatur da. Men det er veldig lite som skal til i starten, og så tror jeg det er litt lurt å tenke på å utnytte det litt da. At det kommer du unna med mindre i starten, så er det lurt å starte gradvis. Jeg ville for eksempel ikke begynt med noe høyfrekvenstrening, trent 5-6 dager i uka nå, hvis du har hatt et avbrekk på 3 måneder. Det kan for eksempel være greit å i starten trene annen hver dag, 2 dager på, 1 dag av, rett og slett bare for å gi kroppen din hvile, og så må du justere volumet betraktelig ned. Så for de som ikke vet hva volum er, så definerer vi det som belastning ganger repetisjoner ganger sett. Så hvis jeg løfter 100 kilo i benken og tar 10 repetisjoner og tar 3 sett av det, så har jeg utført et volum på 3000 kilo. Så i starten så er det lurt å prøve å tenke og begynne lavest med volumen. For eksempel har du vanligvis trent 3 sett i øvelse før, så kan du for eksempel begynne med 2 nå i starten, og hvis du føler at det går greit for deg med tanke på restitusjon, så kan du gradvis øke det over tid. Det er jo litt forskjellige måter å øke volum på over tid. For en nybegynner så vil det jo være å legge på vekter, så det er jo mest aktuelt nå i starten for folk, da, at de rett og slett starter betraktelig lavere med belastninger de har brukt tidligere, og gradvis jobber seg opp tilbake til det de har gjort tidligere. Etter hvert så vil jo det stoppe opp for veldig mange, og da er det mer aktuelt å øke repetisjoner, og så er det sett. Så det er litt fremgangsmåten jeg pleier å bruke på folk jeg coacher, da, at når du er nybegynner så klarer du å legge på 2,5-5 kilo hver eneste uke, men etter hvert så må du kanskje begynne å tenke på å øke belastning samtidig som du dropper repetisjoner, og så gjør du en ny syklus hvor du på en måte starter høyere. Da. Så eksempelvis, hvis vi setter opp en øvelse hvor vi sier 8-12 repetisjoner, så kan det hende at vi i første uka trener 12 repetisjoner med 100 kilo, neste uke så trener vi 102,5 kilo med 10 repetisjoner, og så 105 kilo med 8 repetisjoner, så tar vi kanskje en lett uke. Når vi da starter på en ny syklus, så starter vi 2,5-5 kilo høyere enn det vi gjorde sist. Så da er det 102,5-105 kilo med tollerne, 107,5-110, lett uke igjen, og så videre og så videre. Det ser ut til å funke veldig bra for de som er forbi det nybegynnerstadiet. Men når du blir avansert, da må du begynne å tenke på å legge til sett. For det er ikke like lett å legge til belastning eller å øke repetisjonene, men serier klarer man å utføre mer da. Og det er litt av den, det er litt sånn du må tenke også jo mer avansert du blir, at hvor er det du kan bake inn mer volum i treninga di? For du klarer ikke, altså skulle du lesse på 2,5 kilo, 5 kilo hver eneste uke, så hadde du løftet 300 kilo i benken til slutt. Det vet alle at det er det ingen som får til. Så da må du begynne å være litt smartere med hvordan du rett og slett programmerer. Da. Så oppsummert i forhold til hvordan du bør begynne, så kan det være greit å starte med en lavere frekvens, og volumet i selve treningen bør være lavere enn det du avsluttet med. Så eksempelvis en enkel måte å tenke på er begynn å trene 2 sett i stedet for 3 sett hvis det er det du har gjort tidligere, og hvis du ser at det går greit, så kan du begynne å legge til flere serier på øvelsene dine. Men burde man liksom kjøre helkroppsøvelser og sånne ting i starten liksom, at man kjører gjennom hele kroppen hver gang, eller for vi er jo litt sånn bro code greier med å dele opp i 3 og sånn, veldig mange av oss da. Og, ja. Og det er mange som prater varmt om det å trene hele kroppen for eksempel. Er det liksom en kanskje lur tankemåte å ta det mandag, onsdag, fredag liksom, og kjøre gjennom hele kroppen et par uker og så heller gå over til deling etter hvert? Ja, det er absolutt et godt alternativ å gjøre nå i starten, at du trener full kropp 3 dager i uka, og hvis du ser at det går fint, så kan du begynne å dele det opp sånn at du trener overkropp, underkropp 2 ganger i uka, så du går fra 3 dager til 4 dager trening i uka, for da får du også litt mer volum i hver økt, og når du ser at det går fint, så kan du eventuelt begynne å gå over til mer splittrutine hvis det er det man foretrekker da.
Jeg vet at vi kommer til å komme litt inn på det senere, så da kan vi jo snakke litt mer om dette med bro splits og treningsfrekvens og sånne ting. Ja, det er jo mitt andre spørsmål, og det er just det bro split. Det er jo fortsatt veldig, veldig mange, framfor alt da kroppsbyggere som trener da, den så kalte bro splitten. Du kjører bryst på mandag og rygg på tirsdag, og, ikke sant? Du kjører gjennom hver muskelgrupp en gang i uka. Og gjerne da at du knuser hver muskelgruppe hver gang med masse sett, kjører alle reps til failure. Men forskning viser jo faktisk at det kan være lurt, og at du faktisk kan få bedre framgang med å kjøre hver muskelgrupp litt hyppigere, kanskje to, kanskje tre ganger i uka. Hva er din take om det? Veldig godt spørsmål. Dette er jo et spørsmål som veldig mange lurer på, spesielt folk som er opptatt av bodybuilding, fitness, fysikk. Når vi tenker hypertrofitrening, hva er det som ser ut til å være optimalt? Det jeg vil starte med å si, det er at folk må forstå at det er ikke noe sånn, enten så får du resultater eller ikke. Så hvis du trener en bro split, så kan du fortsatt få veldig, veldig gode resultater. Men det som er med en høyere treningsfrekvens, det er jo det at du får for det første en enklere fordeling, en jevnere fordeling av volum, slik at du klarer faktisk å totalt sett ha et større volum i løpet av uka hvis du har en høyere treningsfrekvens. Eksempelvis, du får mye mer kvalitet på setta dine og hvor effektiv økta det er hvis du trener rygg 10 set to ganger i uka, kontra hvis du skulle tatt 20 set på ryggen din i en og samme økt. For da vil du merke at jo lengre ut i økta du kommer, jo lavere kvalitet, jo lavere intensitet er det på treninga di. Så det er jo en faktor. Den andre faktoren er jo at proteinsyntesen ser ut til å være økt i 48-72 timer etter en treningsøkt. Og så ser man også at jo mer avansert du er, jo kortere blir også dette vinduet for hvor mye muskulatur du kan legge på deg etter en treningsøkt, eller hvor høy proteinsyntesen er økta. Så det vil jo da si at hyppere treningsfrekvens kan være nyttig å gjøre jo mer avansert du blir. En ting som er greit å ha litt i bakhodet, det er jo at når du trener, la oss si du trener en bro split. Hvis du driver med veldig mye overlappende øvelser, så er det veldig vanskelig å på en måte isolert sett si at du har trent muskelen din en gang i uka. Så eksempelvis, hvis du trener bryst biceps dag 1, bein dag 2, skuldre og triceps dag 3, og rygg på dag 4. Hvis du da er litt smart med hva slags øvelser du velger, eksempelvis at du på skuldre og triceps dagen har lagt inn brede dips, smalbenk, så vil du jo også få ganske mye brysttrening i den økta, og så er det jo mye indirekte skuldre- og tricepstrening på selve brystdagen. Hvis du da samtidig da også har med ulike markløftvarianter, rumensk markløft på beindagen og vanlig markløft på ryggdagen, så er det veldig vanskelig at du isolert sett kan si at du har trent muskelen en gang i uka, rett og slett, for det blir såpass mye overlapping. Så det kommer jo litt på hvordan du også legger opp økta di med en bro split, da. Det som er ulempen med bro split, det er jo at måten folk legger det opp på med den der komme inn, knuse muskelen og så gi en ukes hvile etterpå, det ser ikke ut til å være så veldig lurt å gjøre hele tiden. Fordi hvis du i starten av treningsøkta trener til utmattelse, så vil det gå på bekostning av resten av treningsøkta di. Har du først gått til failure på benkpress, så vil hantelpress og cable flies og så videre lide av det, da. Så hvor du også trener failure har betydning. Det er for eksempel smartere å legge det inn på isolasjonsøvelse på slutten av treningsøkta, eller at du rett og slett har uker hvor du tillater deg selv å trene nærmere failure kontra andre. En modell som jeg pleier å bruke veldig ofte er at jeg lager et treningsprogram for en 4-ukers periode, og så sier jeg at i uke 1 så holder du deg 2 repetisjoner unna failure, uke 2 så er du 1 repetisjon unna failure, uke 3 så kan du gå til failure på siste sett på enkelte øvelser, og så hver den fjerde uka så tar du en lett uke, og så starter du på nytt igjen. Litt à la Mike Isotel? Ja, helt riktig.
det ser ut til å funke veldig bra på mange, at du over en 4-ukers periode akkumulerer deg opp til å trene nærmere og nærmere og nærmere failure, og så har du en lett periode, og så begynner du på nytt. Fordi igjen da, det vi ser i forskning som er av betydning for muskelvekst, det er volum. Så hadde du, i de studiene jeg har sett, for nå har det også kommet nyere studier hvor de matcher volumet med høyfrekvens kontra lavfrekvens, og der ser man ikke de store forskjellene egentlig. Men det er klart at det er lettere å bake inn mer volum i treninga hvis du har en høyere treningsfrekvens. Da. Det ser ut til å være den største faktoren. Så folk må tenke på frekvens av trening som en variabel du kan bruke for å bake inn mer volum, kontra at det er det avgjørende for om du bygger muskulatur eller ikke. Fordi det at du klarer å bygge muskler på en bro split hvor du trener muskleren en gang i uka, det vet vi funker, men det er kanskje det at andre metoder kanskje funker litt bedre. I hvert fall hvis vi snakker om folk som trener uten superkosttilskudd, for å si det sånn. Fordi det er jo også en faktor man må tenke litt på, at mange byggere, de bruker anabole steroider, og det gjør også at du har en forlenget proteinsyntese. Du kommer på en måte unna med en lavere frekvens, det er en faktor. Og så klarer de også å trene med et høyere volum i en treningsøkt. Du tåler mye mer trening i selve treningsøkta hvis du bruker anabole steroider. Så det er jo også en annen faktor. Så det blir veldig lite appliserbart til majoriteten av mennesker som trener naturlig uten anabole steroider, da, at man på en måte tar det. For det er jo det jeg ofte ser i fitnessbransjen, at det er veldig mye metoder som blir tatt fra byggermiljøet som funker hvis det er det du driver med, men som kanskje ikke er det mest optimale å gjøre hvis du ikke har 10 ganger normale testosteronverdier i kroppen din. Ja, man må jo på en måte se på den faktoren også, selv om det er en sånn elefant i rommet, holdt jeg på å si, så må man jo tenke på det. Altså hvis man ønsker å trene da 100% rent, og altså det er en forskjell i fremgangsmåte, som du sier, altså tar man store mengder og ja, som virkelig setter turboen i gang liksom, så er det helt annerledes resultater enn om man ikke gjør det. Så det, selv om ja, man kan si hva man vil, det finnes, og det er der, og det er mange som gjør det, så det er liksom, man må tenke på det også. Det er jo, som vi har snakket om før, altså, finnes vel ingen annen sport, idrett, hvor man starter ved å kopiere Mr. Olympias trening og matrutiner enn crossbygging. Altså, vi har gjort det, vi også. Ja, så absolutt, vi har gjort det alle sammen, men det er som vel Thor som sa, du går, hvis du skal bli god på ski, så går du jo liksom ikke inn direkte og kopierer OL-vinnernes treningsprogram, liksom, men det gjør man faktisk her. Så igjen da, Uma understreker jo også at det der er en faktor man må ta med. Så det er viktig. Helt klart. Det er mange faktorer som folk ikke tenker så veldig mye på når det gjelder akkurat det da. En annen ting som også er verdt å nevne når det gjelder lavere frekvens, jo høyere, altså elite, hvis man ser tilbake på treningsprogrammer til mange kjente kroppsbyggere, så var det ikke det programmet de trener nå var det de startet med. Dorian Yates trente jo overkropp, underkropp, overkropp, og så motsatt i veldig, veldig mange år før han gikk over til den siste splitten sin. Ronnie Coleman kjørte frekvens 2 ganger i uka, han kjørte jo push-pull legs 2 ganger i uka. Så det er mange kroppsbyggere som har trent med en høyere frekvens tidligere i karrieren sin, og så har de gått over til lavere frekvens etter hvert, og det kan jo være 2 mulige faktorer til akkurat det. Det er jo, nummer 1 er, jo eldre du blir, jo lengre tid tar det også for bindevev og alt annet enn muskulatur til å restituere seg, så det er også en sånn faktor man må kalkulere inn. Den andre tingen er at det er helt annerledes å restituere seg fra
et sett i benkpress på 200 kilo kontra 50 kilo. Så det vil jo ta mye mer restitusjonstid når det blir såpass mye skade med en så stor belastning. Da. Mm. Ja. Så det er også sånne ting som folk ikke kanskje tenker så veldig mye på, da, at det blir en ganske stor forskjell der. Mm. Mm. En ting som du nevnte i stad, då, at jo mer avansert du blir, jo mer volym krever man. Men kan det også være tvertom? For jeg, eller for å ta meg selv som eksempel, og jeg trente bro split i mange, mange år, og hadde til et visst punkt grei fremgang. Men så sluttet jeg fremgangen, og så begynte jeg å se meg rundt litt etter andre treningsprogram. Og så leste jeg en artikkel av Børge Fagerli, og denne artikkelen da foreslo langt mye mindre volym, og det var da en helkroppssplitt, tre ganger i uka, der du ikke tok settene til failure, utan da stoppet en, to rep fra failure. Og jeg tror aldri jeg har hatt sånn fremgang som jeg hadde den perioden der. Og etter den, det jeg oppdaget der, så har jeg fortsatt å trene etter noe alla det. Trener vi muskelgrupp oftere og mye, mye mindre. Så jeg, hvis jeg trener mye, det er litt forskjellig fra muskelgruppe til muskelgruppe, men for eksempel hvis jeg trener bryst mer enn 6-8 set per uke, harde set, så får jeg nedgang. Da blir jeg bare svakere. Samme med markløft, jeg har ikke sjans å kjøre det mer enn en gang i uka. Bein 10-12 set, ikke noe mer enn det. Rygg derimot kan jeg kjøre mye mer. Mm. Men er det store individuelle forskjeller på hvor mye volym man klarer? Ser du mye av det? At noen personer kan fint kjøre 30-40 set, mens andre får grei fremgang med liksom 6-10 set. Og det er også en del forskning viser at noen får veldig bra fremgang med veldig lite volym. Oi, nå frøysen. Nå frøysen. Der, ja. Hva er din take på det? Hva tenker du om det? Det er sånn som du sier, det er veldig stor individuell forskjell på hvor mye volum mennesket tåler. Og det er... Og størlhet er jo også en faktor inn i bildet her, fordi er du grisestørl, så klarer du heller ikke å trene så ofte og så mye med volum. Det er også en genetisk komponent til det, da, hvor støl man faktisk blir etter trening. Men restitusjon er jo også ikke bare... Folk tenker på restitusjon, så tenker de på søvn og mat. Det er det folk tenker på når de tenker på restitusjon. Men det som også påvirker restitusjonstiden, hvor mye du tåler, det er jo også stress. Det er ganske stor forskjell på en... La oss si en kroppsbygger da, som lever av å være kroppsbygger, og kun har trening, søvn og kosthold å forholde seg til, kontra en familiefar som jobber en 100% stilling, har en rute han må pendle hver eneste dag på en time, og så videre og så videre. For alle disse tingene her vil jo påvirke restitusjonstiden. Så det er ganske store individuelle forskjeller hvor mye man tåler med volum. Det kan være genetisk, det kan være... hvor avansert man er, det kan være alder som også kan påvirke det. Og så er det slik at jo lengre du kommer i, selv om nå sier jeg at jo mer avansert du blir, jo mer volum trenger du, men det kan hende at du ikke tåler det like store volumet individuelt i samme økta. Det er derfor du kanskje må begynne å være smartere med hvordan du fordeler volumet. Så sånn som du sier da, at totalt sett hvor mange sett du tåler på brystet ditt i løpet av uka, du opplever sikkert at kvaliteten på treningen din er bedre, rett og slett fordi det volumet også er fordelt over flere økter, som gjør at det blir ikke like mye belastning i en og samme økt. Mm. Og så er det litt det du også nevner med individuelle forskjeller på muskelgrupper. Noen muskelgrupper restituerer seg mye kjappere enn andre, hvilket gjør at de tåler mye mer volum. Rygg er jo egentlig ikke en muskelgruppe, det er jo mange muskler som går i mange ulike retninger, men det er ganske vanlig at rygg tåler veldig mye.
Hamstring for eksempel tåler ikke så veldig mye volum, fordi det har noe med fibersammensetning å gjøre også. Type 2 muskelfibre som er veldig eksplosive, men som ikke tåler veldig mye, de trettes ut veldig mye fort, og det har en mye lengre restitusjonstid på dem. Så hamstring, triceps, forside skulder, det er sånne muskelgrupper som ikke tåler ekstremt mye volum før du begynner å kjenne at ok, dette her er litt for mye, mens biceps, som er en ganske liten muskelgruppe, side av skuldre, legger, forsidelår, de tåler mye mer volum, og de kan også trenes med en mye høyere frekvens for veldig mange, uten at det er problematisk da. Mm. Riktig. Skal vi... Jo, på talen med volymen, for jeg har jo også da prøvd å følge liksom da forskning og øke volymet. Men uansett hvordan jeg splitter det opp, så får jeg bare ikke framgang på høy volym, utan det er lav volym som er greia mi, rett og slett. Ja. Og liksom da prøvde å eksperimentere da med å lemne flere reps i reserve da, slik at man ikke tar seg ut på hvert sett, men det for meg personlig så funker det mye bedre med veldig lav volym, rett og slett. Ja, og du er sikkert ikke alene om det. Det finnes jo mange som responderer bra også på lavvolums trening. Og så er det en ting som også er greit å nevne, det er at selv om man ser på forskning og ser at volum er det som fører til, altså økt volum er det som fører til mer og mer og mer hypertrofi, så har du på en måte et punkt hvor det begynner å gå tilbake, for å si det sånn. Du kan ikke bare legge på. Så du har et sånn sweet spot på hvor mye som er optimalt volum for deg. Og så lenge du klarer å holde deg til det, så er det greit. Men hvis du begynner å legge på enda mer, så begynner det å gå nedover. Så det er litt sånn, det går opp, og så flater det ut. Og hvis du fortsetter å legge på mer og mer, så begynner det å gå nedover. Mm. Så det gjelder å finne sin sweet spot da, for hvor mye man tåler. Og så er det også litt det der med, du må jo på en måte gradvis over tid gjøre dette. Du kan på en måte ikke begynne med, eksempelvis da, noen av de mer avanserte gutta jeg jobber med, som stiller i mens fysikk og sånn. Når vi har disse fasene våre hvor vi jobber med hypertrofi, så har vi på en måte et mål for hvor mange sett vi totalt sett skal ha i de tyngste treningsukene deres. Men da starter vi jo mye lavere. Så uke 1 så er det eksempelvis, uke 1 så kan det være på rygg, da, så kan det være 12 sett på ryggen. Uke 2 så er det 16. Uke 3 så er det 20. Og så har vi en uke hvor vi går ned til 10 for å gi en lettere uke. Og så starter vi med 12, 16, 20. Men da har vi gjort justeringer med belastninga. Så det kan hende at vi kjører samme belastning i 4 uker, men vi legger til flere og flere og flere sett. Mm. Og så når vi begynner på en ny syklus, så gjør vi akkurat det samme, men da starter vi med litt høyere belastning enn det vi gjorde sist da. Kanskje 1,25-2,5 kilo tyngre. Mm. Men hvordan finner du ut hva det passende volymet er for enkelte klienten? Prøver du deg fram, eller? Vi går jo litt på det vi ser etter, det er jo stølhet, sårhet, altså hvor støl blir du i muskelen. Hvis vi gjør så mye volum, og du blir alt for sår for å klare å restituere deg til neste økt, så tyder jo det på at dette er litt for mye. Forutsatt at trening, altså restitusjon, søvn, kost, alt er på plass, så er det det. Så da kutter vi tilbake, også hvis vi ser at prestasjonen blir dårligere. Men det jeg ofte gjør er at jeg prøver, hver gang jeg setter opp treningsprogrammet for folk, så prøver vi på en måte å velge ut spesifikke muskelgrupper som vi ønsker å prioritere, og tillate mer volum til de muskelgruppene, og så har vi et lavere volum på de andre muskelgruppene. Mm. Det er ofte litt vanskelig å få til det, ikke fordi det er vanskelig å programmere det, men det er mer med mentaliteten til folk. Folk som har svær biceps, svære lår, og så kommer du til dem og sier, nå er låra dine litt store, men vi trenger ikke så mye volum på dem, for vi må fokusere på andre ting. Det er litt vanskelig å få dem til å faktisk motivere seg til det, for dem,
har du bra lår, så er det ofte ting du også sikkert liker å trene, og du er sikkert god i de øvelsene. Mm. Så det er litt sånn motivasjonsfaktor inn i bildet der, å få dem faktisk til å gjøre det da. Men vi går rett og slett på prestasjon på gymmet, såret, så vi starter på en måte lavt, og så bygger vi oss opp til det, og så ser vi, ok, dette ser ut til å gå greit, du har fremgang på trening, du ser bedre ut, men hvis vi begynner å se at her går det motsatt retning, så må vi rett og slett backe unna, spesielt når de begynner å skal preppe for konkurranser og sånn, for da tåler du ikke det samme volumet lenger. Så off-season så går det sikkert greit, men når du har lavere fettprosent, når du har mindre kalorier, så klarer du ikke å tolerere det samme volumet lenger med treninga. Men stort sett så er det sånn at man ender primært på de fleste muskelgrupper et sted mellom 10 og 20 sett totalt sett i uka. Noen muskelgrupper kanskje tåler mer, sånn som ryggen kan kanskje være opp til 25, men hamstring for eksempel, de færreste jeg coacher klarer nå, så er det mer enn 10 sett med hamstring trening i uka før det liksom begynner å bli veldig problematisk da. Mens quadriceps så går det helt greit å bumpe det opp til 20 sett i uka uten at det er et problem. Da hadde jeg dødd. Hva sa du? Da hadde jeg dødd hvis jeg skulle kjøre så mye. Ja. Kanskje du skal trene på gym også? Man må huske på at det, liksom, når jeg nevner disse tallene her, så er det liksom, det er liksom high end av hva som er tolererbart. Da. Hadde fint sikkert klart for majoriteten vår, så hadde det sikkert fint funket med 10 set i uka, men det er bare for å gi et intervall hvor stort sprik det kan være på folk. Da. Mm. Ja, så har du nevner jo også alder spiller jo inn, ikke sant? For det, og det er jo en ting som jeg som begynner å bli voksen, men har likevel 35 år pluss på gymmet, liksom. Så merker jeg jo veldig godt det at det er en stor forskjell på hvordan jeg... Nå er jeg mer ute etter å holde meg i en form da. Jeg er ikke ute etter liksom, å legge på meg 10 kilo muskulatur liksom. Men nå kjører jeg stort sett da en muskelgruppe per gang jeg er på gym. Og min rutine har vært morgentrening før jobb. Og da har jeg kjørt gjennom brystet på mandagen, ikke så, skuldra på tirsdagen, ryggen, ikke så, whatever. Og da har jeg følt at jeg bibeholder min muskulatur og min vekt og form på en veldig ålreit måte. Jeg får nok restitusjon og jeg får nok trening. Men det er klart, jeg har jo ikke noe ekstrem utvikling. Da vil jeg jo måtte gjøre om på det og også trene hardere og tyngre og mer volum for min egen del. Da. Men jeg merker i hvert fall det at jeg trenger nok en lengre restitusjonstid nå enn når jeg gjorde det når jeg var 25. Og det er sånn veldig merkebart. Så det, er jo, det spiller jo også en rolle her. Da. Men det har du også nevnt. Mm. Ja, absolutt. Og så var det liksom som jeg også nevnte at det er ikke bare muskulatur som trenger restitusjon, det er liksom alt annet rundt det, og der kan det være forlenget restitusjonstid jo eldre man blir også, som gjør at man ikke klarer å trene med det samme volumet. Og så kommer det litt an på litt av utfordringen med for eksempel å trene høyfrekvens, da la oss si du kjører muskelgruppe, hvis du trener push-pull-legs da, altså bryst, skuldre, triceps en dag, rygg, bakside, skuldre og biceps og bein en dag, så gjør du det to ganger i uka, så er du samtidig også veldig avhengig av at alt annet du gjør utenfor gymmet er ganske spot on, sånn at det ikke bikker over med at det blir for mye da. Så søvn må være spot on, kosthold må være spot on, stressnivået må holdes nede, og så videre og så videre. Det er på en måte kanskje litt av ulempen med veldig høyfrekvenstrening, at det ser ut til å gi bedre effekt, men du er avhengig av at det du gjør utenfor er enda mer spot on. Og så er det også, jeg ser en høyere forekomst av skader når det er høyfrekvenstrening. Kommer jo litt an på selvfølgelig hvordan man gjør det da, men jeg ser at folk som har gjort det over veldig lang tid, sliter en del med diverse skader som ikke går direkte på muskulaturen da. Mm. Så det kan jo også være en grunn til at man senere i livet foretrekker å trene med en lavere treningsfrekvens da. Mm. Mm.
Har du noen, noen generelle riktlinjer sånn, i forhold til volym, frekvens og sånne ting då, for nybegynner, respektive viderekommen, respektive avansert? Det har jeg, men igjen, litt sånn som jeg nevnte, det er jo veldig varierende hva folk tåler, men hvis jeg skal gi en generell anbefaling når det gjelder volum, så var det litt det vi nevnte i stad, at treningsfrekvens, hvis man ser på studier, da, så, så ser man at to ganger i uka ser ut til å være bedre enn en gang i uka. Men jeg vil også nevne at du kommer ganske greit, altså du kan bygge ganske mye muskler med en gang i uka også, hvis det er metoden du foretrekker å trene, spesielt når du blir eldre. Men to ganger i uka ser ut til å være sweet spot for hva som er bra for hypertrofi. Når det gjelder antall sett, så var det litt som jeg nevnte, at majoriteten av muskelgruppene bør ende opp et sted mellom 10 og 20 sett i uka, og så er det det å jobbe seg opp til et høyere volum jo mer avansert du blir. Da kan det være lettere å gjøre det med en høyere treningsfrekvens, sånn at i stedet for å trene 20 sett på ryggen en gang i uka, så trener du 10 sett to ganger i uka i stedet. Når det gjelder repetisjoner, min anbefaling der er at majoriteten av tiden, altså 80% av tiden din, så bør du trene med repetisjoner mellom 6 til 12. Det er det som ser ut til å være det mest optimale, men du kan også tillate at noen repetisjonene faller under 6 repetisjoner, og noen av repetisjonene er over 12 repetisjoner. Så jeg pleier å si 80% mellom 6 til 12, 10% under 6 repetisjoner, 10% over 12 repetisjoner. Og så kan du jo eventuelt også gjøre tilpasninger med akkurat det da. Eksempelvis hvis du har en albu som er litt vond, så kan det for eksempel være mer hensiktsmessig å trene pressøvelser med høyere repetisjoner, fordi da kan du bruke en lavere belastning, men få tilsvarende det volumet som du ønsker. Da. Mm. Så det er ulike tilpasninger du kan gjøre på akkurat det. Men for nybegynnere så tenker jeg at det er ikke noe vits å gjøre det så veldig komplisert, altså fokusere på å bli sterkere fra uke til uke i repsintervallet 6-12 for de øvelsene du trener, fordi nybegynner så klarer du fint å legge på 1,25-2,5 kilo i uka. Når du blir viderekommen så må du kanskje bli litt smartere, da må du kanskje begynne å tenke litt på at du øker belastningen samtidig som du reduserer repetisjonene, og så blir det til at du øker bare belastningen hver fjerde uke. Og når du blir mer avansert, så er det lurere når det gjelder økning av volum å tenke på å legge til flere sett i stedet for å legge til mer belastning. Fordi du klarer ikke å ha den samme progresjonen på samme måte som da du var nybegynner eller viderekommen. Så da kan det for eksempel være at du sier, ok, benkpress 6-8 repetisjoner, 3-5 sett, uke 1, så trener du med 3 sett, uke 2 med 4 sett, uke 3 med 5 sett, og så tar du kanskje en lettere uke, og så begynner du på nytt igjen, men når du begynner på nytt igjen da, så kan du prøve deg frem og se om du klarer å legge på litt høyere belastning enn det du hadde sist da. Det er en sånn generell måte å gjøre det på, om du er nybegynner, viderekommen eller avansert, men igjen da, det kan også være, det kan jo være at du er nybegynner i en muskelgruppe, og så er du veldig avansert i en annen muskelgruppe, så det er ikke dermed sagt at dette er noe du kun bruker hvis du er avansert. Du kan også bruke det individuelt, disse progresjonsmodellene, basert på muskelgruppe det er snakk om. Da. Og i forhold til øvelser, hvor viktig er det egentlig å ha mange forskjellige øvelser? Eller å variere øvelser? Der er hvilke muskelgrupper vi har. For det har jo noe med hvilke retninger de ulike muskelgruppene går i. Fordi tradisjonelt sett så er det jo litt sånn i byggemiljøet at du skal helst trene med flest mulig variasjon i øvelsene for å treffe muskelen fra ulike vinkler. Det er jo det folk sier. Og det er jo noe sannhet i det, fordi
du klarer på en måte ikke å finne en øvelse som trener hele ryggen din, i og med at ryggen går i mange ulike retninger da. Man har også sett studier på for eksempel hamstrings, at du kan ikke bare trene strake markløft eller rumenske markløft for å få optimal muskelvekst i hele hamstringen din. Du må ha en beinkøl-variant for å treffe alle de ulike muskelgruppene. Men majoriteten av muskelgruppene så klarer du deg fint med 2 til 4 øvelser per muskelgruppe. Så hvis du for eksempel da skulle trent rygg, da, så kunne det vært at du har 2 øvelser den ene dagen og 2 øvelser den andre dagen, da, forutsatt at du da trener ryggen 2 ganger i uka. Men du kommer langt med 2 til 4 øvelser. Men igjen, det er jo hvilke øvelser du... Det er jo hvilke muskelgrupper du trener som er litt avgjørende for hvor mange øvelser du trenger da. Mm. Samme ser man for eksempel på triceps, at du må ha en øvelse på triceps hvor du har press over hodet for å involvere det ytterste hodet av tricepsen din. Så du kan trene de store baseøvelsene og treffe majoriteten av muskelgruppene, men du må ha noe supplement av isolasjonsøvelser for å på en måte få maksimal effekt på muskelgruppene, hvis målet ditt er optimalisering av hypertrofi. Da. Mm. Men jobber du mest med atleter som skal konkurrere og den typen der, eller jobber du også med mer vanlige mennesker da, som begynner å trene, nye begynner og den biten der i ditt jeg jobber egentlig med alt fra mannen i gata som ønsker å få sixpack eller å bygge muskler, til folk som skal konkurrere i fitness. Så jeg har ganske stor variasjon i det klientellet jeg har, men de kommer til meg fordi de trenger hjelp enten med å deffe seg ned, eller å bygge muskulatur, eller for å prestere bedre i en idrett. Og da er det primært kraftidretter jeg jobber med. Så du kommer ikke til meg hvis du så har tenkt til å være med på et maratonløp eller noe sånt. Da vet jeg om andre folk som er mye bedre enn meg på akkurat det området. Så jeg har på en måte fokusert inn på et veldig snevert område med hva jeg ønsker å ha som ekspertise, og så blir jeg ganske bedriten på alt annet. Det er det jeg pleier å si, at jeg har alltid hatt en sånn filosofi at hvis du skal bli god på noe, så må du belage deg på å bli jævlig dårlig på mye annet. Så det er litt av den filosofien jeg også jobber etter, at jeg ønsker å fokusere på et område som jeg ønsker å bli god på, og så får det gå på bekostning av at jeg blir veldig dårlig på mye andre ting. Fordi trening og ernæring, det er jo et veldig bredt område. Så du kan liksom ikke være... Du kan ikke være god på alt. Du må liksom selektivt velge ut hva du ønsker å bli god på. Da. Men nå har jeg holdt på i 8 år. Og i løpet av de 8 årene så har jeg jo hatt ganske mye variert med hva jeg har jobbet med. Jeg startet jo faktisk å jobbe som ernæringsfysiolog på et legekontor på Lørenskog, og der jobbet jeg i 2 år, og da var jo pasientene var da sykelig overvektige, diabetikere, hjerte-karsykdom, så det var jo faktisk det jeg begynte å jobbe med. Og så tok jeg videreutdannelser etter hvert i idrettsernæring, da, og begynte å jobbe mer spesifikt rettet mot prestasjon og det. Da. Men jeg har jo alltid vært veldig... Veldig glad i bygging da. Når jeg først begynte å trene, vokste liksom opp med gamle videoen til Ronnie Coleman og Dorian Yates, og ble veldig fascinert av det, så det ble jo naturlig at det var et område jeg fokuserte veldig mye på da, både med hvilke folk jeg jobber med, men også hvilke områder jeg leser meg opp på, leser forskning på. Jeg har jo hatt 2 nylige publikasjoner som ble publisert i fjor, som begge to er spesifikt rettet mot muskelvekst, og den ene er jo veldig rettet mot optimalisering av kosthold for kroppsbyggere off-season. Fordi mye av forskningen har jo vært før konkurranse, men nå var det på tide å få ut en paper på hva bør man gjøre off-season, i og med at byggere bruker jo 75% av tiden sin off-season.
Så det er jo litt merkelig at det ikke er noen retningslinjer gitt på det, da. Mm. Mm. Ja, det er jo absolutt viktig sak. Og kosthold er noe som du har lovet å bli med i en annen episode på, der vi skal snakke litt ernæring. Hva sa du nå? Nå slet jeg litt med å høre hva du sa. Just kostholdsbiten er jo en annen ting som du har lovet å bli med i en annen, i en senere episode, der vi skal snakke om det. Ja. Mm. Ja, ja, absolutt. Det er jo også en av grunnene til at vi ikke nå går så veldig mye inn på kosthold i denne episoden, for vi har jo planlagt en til. Yeah. Ja. Ja. Men da har vi egentlig vært igjennom det, de spørsmålene som jeg hadde i hvert fall, Juma. Ja, hvis det, jeg tenker at hvis det er noen poenger eller caser som Juma har lyst til å få frem, så tiden begynner å renne ut, så det er derfor så det er greit å ta de tingene nå hvis du har lyst til det. Ja. Og hvor kan folk finne deg om noen vil ha hjelp av deg? Hvordan finner man deg? Nettsida mi, jumairaki.com, og så er jeg ganske aktiv på Instagram og Facebook og YouTube. Der legger jeg ut korte videoer på YouTube om ting som omhandler primært fettforbrenning og muskelvekst. Og på Instagramen min så har jeg ukentlig sånne Q&A på storyen min, og så legger jeg ut ukentlig poster om ulike type spørsmål som jeg pleier å få fra følgerne mine. Da legger vi inn alle disse linkene. Legger inn det i beskrivelsen. Ja, det gjør vi. Mm. Ja. Så, nei, det er helt supert. Da sier vi tusen takk til deg, Juma. Herlig. Jo, bare hyggelig. Takk for at jeg fikk komme. Vi gleder oss allerede til neste gang. Ja, det blir bra, vet. Helt supert. Super. Vi ses. Takk skal du ha. Snakkes. Greit. Ha det. Bare hyggelig. Hei, hei. Faen, du drød stærlig klappinga mi nå. Ja. Eller så glemmer du det bare. På outroen så glemmer du det bare. Mm. Det har skjedd. Så får jeg sånn melkeskum i barten. Det er skikkelig fint på TV. Yes. Det jo, fikk vi litt innføring i hvordan det kan være lurt å legge opp treningen. Ja, sånn jeg ser på det, så var det en veldig nyttig podcast. Mm, helt klart. Jeg tror det er veldig aktuelt tema, nå som folk løper til gymma snart. Og krabber derifra. Og krabber derfra. Rett og slett. Klarer ikke å gå ut av sofaen på 3 dager etterpå. Så. Men har du prøvd noen gang sånn personlig å trene hver muskelgrupp oftere i uka? Ja. Jeg tror vel egentlig jeg har prøvd alt. Men som jeg sa, ikke sant, nå har jeg liksom funnet en sånn greie som jeg liksom føler funker veldig greit og sånn for meg, og det. Men allikevel, jeg er absolutt i komfortzonen, og jeg pusher meg alt for lite egentlig, så jeg har et lite håp om at det kommer en pisk fra min kjære utover, og det er jeg ganske sikker på at det gjør. Så om noen måter så kommer en ripped to the bone June her. Ja, kanskje 10 kilo tyngre. 10 kilo tyngre, og det hadde vært drømmen. Men age 52, jeg vet ikke. Kan jo hende at jeg kan få til noen kilo på i hvert fall. Ja. Jeg har en litt sånn rar kropp. Det er sånn, har du en rar ja, kropp? Det er fordi at uansett om jeg er litt sånn der halsslack liksom, sånn ja, da hadde Juma noen fine ord på det, proteinsyntese og så videre. Så selv om jeg er litt sånn halsslekk, dårlig proteinsyntese og føler meg litt sånn, så viser vekta akkurat den samme kiloen, antallet, som når jeg har skvisa meg inn og er mer eller mindre hard og vaskulær og ser jævlig mye bedre ut. Så er jeg akkurat det samme. Det blir sånn, ja, men jeg skulle gjerne bytte om litt fordelingen. Ja, så jeg vet ikke helt hvorfor det er sånn, men det er noe min kropp da. Så det er litt rart. Litt mindre muskler og mer fett kanskje? Ja, det er akkurat som liksom fett og vannet, det liksom legger på seg litt liksom, og så musklene siger litt tilbake, og så bytter
bytter jeg på ved å trene hardere og spise sunt, så blir jeg mer, jeg får mer trøkk i muskulatur, jeg får årer og det tyter ut på det her og der, men vekta den er akkurat det samme. Kan variere 1-1,5 kilo. Mm. Så jeg har veldig lyst til, og det er klart, nå skulle jo min kjære på scenen nå under denne tida, og hun har jo veldig lyst til å gjøre en liten comeback og få gjort den biten, og det har jeg veldig lyst til at hun skal gjøre også. Mm. Og da regner jeg med at jeg kommer jo til å følge litt med på mat og trening, så da vil det vel gi resultater her også. Så gjør nok det. Plutselig så står den der på scenen, ikke sant? Ja, kanskje du gjør den debuten allikevel. Ja, vi får se da. Jeg lover ingenting. Nei. Så, men det er klart, å komme litt bedre form, det har jeg lyst til. Litt hardere form, det liker jeg. Ja. Du har jo den der forbanna sixpacken din ennå, så det er bare... Men jeg blir faen ikke om henne heller. Nei. Luksusproblem. Det er et luksusproblem. Jeg har jævlig bra legger da. Ja, det hadde jeg mot ikke jeg. Om du kan gi meg noen tips der da. Nei, det er jo kun gener. Ja, men det er helt spesifikt. Just legger er mye genetikk, altså. Eller det er mest genetikk, skulle jeg vil si. Jeg trener ikke legger. Så, nei, ikke sant. Jeg glemmer aldri, jeg tror det var første gangen Soran la merke til de leggene mine. Jeg lå og trente hamstring, tror jeg det var. Ja. I Spania, i Marbella faktisk. Ja. Og da var jeg rimelig hard form egentlig. Og plutselig så utro. Men vi... Helvete for du legger ja, hører han. Og, ja, du hører han, ikke sant? Og det hadde liksom ikke han lagt merke til før da. Jeg har de diamond-shaped legger liksom, og det er mange som sliter med. Men jeg får ikke da sånn sixpack som deg. Jeg skulle heller hatt det der. Ja. Jeg skulle gjerne hatt mye legger. Det er sånn, det man ikke har, det man vil. Ja, ikke sant. Så, ja. Neida, så... Ja, bra cast, og det blir en runde til med Juma senere. Ja, det blir faktisk to runde til vi har snakket om. Vi skal da en runde med ernæring, kosthold, og så en med kosttilskudd. Ja, spennende. Hva som er, om du ser på kosttilskuddsmarkedet, det finnes mye. Å, herregud. Ja, der er det nok. Og liksom... Ja. Jeg har jo en sånn filosofi i tanke om at det er maten som gjelder det da. Det og at kosttilskudd er akkurat det som navnet tilsier. Det er et tilskudd. Ja. Og så er det så mye som lover gull og grønne skoger, og så er det bare bullshit alt sammen. Jeg ser til og med på TV nå, så i går så er reklame på testosteron tillegg med flotte illustrasjoner på hvordan mannen blir tjukkere og slipper å ha med testo liksom. Ja, det må man. Men det der greiene der... og det er bevist at det ikke fungerer. Da kan du ta deg en sjokoladebit i stedet, altså, så blir det bedre, liksom. Så, det kommer. Vi har mange interessante gjester som kommer. Vi har mange interessante, men igjen, altså, tips oss, kom med ønsker, igjen, del, kommenter, det er vi avhengig av at folk gjør. Ja. Så, men igjen da, superhyggelig og takk masse for alle som ser på og hører på. Ja. Det har vært en progresjon og en vekst i dette her, sånn, og det synes jeg det er kjempegøy. Mm. Så gjør at motivasjonen til å gå videre er der. Til å komme tidlig lørdag morgen. Til å komme lørdag eller søndag morgen. En sånn der mega av... Du vet, for meg, Jon, så klokka 10 på en lørdag formiddag, det er liksom, du har nesten halve dagen. Ja, ikke sant. Og du har ikke ens fått morgenkaffen din. Nei, det var liksom, i stad her, så var det, nå må jeg ha kaffen. Hæ, du kan ikke kaffe enda. jeg drakk første koppen klokka 6, og fruen min, hun våkner klokka 4 i dag allerede. Ja. Så det er litt annen døgnsrytme i Adamsson, men, sitter jeg mot Klasbjørn hjemme. Det er det, jeg våkna noen ganger, jeg lå litt på anka, men halv åtte, jeg hadde satt klokka på 8, tror jeg. Også, men da hadde jeg vært våken noen ganger, så det var halv 8, nei faen, nå står jeg opp. Og da synes jeg det var, ja. Du var oppe tidlig da. Da var jeg oppe tidlig. Vi er forskjellige. Du er helt normal. Nei, tydeligvis ikke. Og det blir også veldig spennende nå hvis jeg skal bytte jobb da, og om jeg nå får den jobben, for da er det mer sånn 8-4 jobb. Ja, ikke sant. Og vanligvis da, når klokka er 8, da har jeg vært på jobb i 4 timer. Ja, ikke sant. Ja, nei, men da, jeg tror at det da vil hodet ditt legge seg om litt. Men det er klart, hvis fruen har den samme tidlige rutinen, så kan det bli vanskelig da. Ja, det er åtte står å se, det blir spennende. Ja, det blir spennende.
Så bra. Ja, men da så, da sier vi takk for i dag. Da tar vi helgen. Det gjør vi. Ha det bra. Ha det bra.